alle sammen. Velkommen til Bergen Lufthavn Flesland. Vennligst bli sittende fast spente og midtgangen ønsker en fri fra en håndbagasje. Kom til skiltet med fest sikkerhetsbelte og bindslater. Bebedringen var forsiktig åpning av bagasjeskillene, så at ingenting faller ut. Påsett alle personlige inndelen og blant med når du flotter flyet, og utgår ving og propellområdet for egen sikkerhets skyld. Vi her i Vidre bruker vi for denne gang, og håper til den vel senere anledning. Ha en fortsatt fin dag. Welcome to Bergen Airport Flesland. Please remain seated with a safe belt fastened and keep the island emergency exits clear of all hand baggage until the fasten safety belt sign has been switched off. We ask you again to open the overhead lockers carefully to prevent items from falling out. Remember to bring all your personal belongings when you leave the aircraft and avoid the wing and propeller area for your own safety. We thank you for flying with us today and hope to see you back on board again soon.